Det er morgen og solen skinner. Gjengen sitter ute og slikker på noen ispinner. Plutselig kommer sykesøster Tiana som en vind. Å, prinsesse Ronja! Den kongelige rotta er blitt så varm og rød i sine kinn. De løper inn for å se til den kongelige rotta. Vent litt, ler han. Jeg sitter fortsatt på potta. Prinsesse Ronja ber alle vente i gangen til han er ferdig. Så kan de alle gå inn for å høre hva han har å si. Så går de gjennom en stor gulldør. Han tar imot dem og sier, «Jeg har aldri følt meg så snufsete før!» Lubert spør om det er noe de kan hente for han. «Jeg trenger et tørkle og en kam. Så trenger jeg en vannflaske, men viktigst av alt er den beskyttende maske.» Luberta undret seg hva den siste tingen var. Alle visste jo at den kongelige rotta var en underlig kar. «Jeg nyser så fælt her om dagen. Jeg hoster og det bobler i magen. For at jeg ikke skal nyse på flere, så trenger jeg nå litt hjelp fra dere. Dronning Mimimor har strekket en beskyttende maske. Kan dere finne den for meg? Men da må dere være raske. Jeg vet ikke hvor hun bor. Men finn prins Erik med den flyvende traktor. Han har kart over alle de 12 kongerikene. Og husk, han er ekstra hjelpsom mot pikene.» Gjengen tar farvel med de på slottet og drar av sted. De gikk og gikk til de møtte en vakker, men klumsete fe. Hun spør om de kan hjelpe henne å finne en stav som er like lang på begge sider. «Jeg trenger den for å hjelpe en venn som er syk og lider.» Prinsesse Ronja så undrende på resten av gjengen og sa, «Hvordan kan en stav være lengre på en side da?» Feen snublet litt og sang, selv om stemmen hennes hadde en sur klang. «Jeg finner ikke tryllestaven, jeg tror jeg har mistet den, mellom brennerskjene og denne prestekragen.» De hjelper feen å lete til de finner den. Hun blir glad og begynner å synge igjen. Den snakkende ballong er redd syngingen hennes for å få han til å sprekke. Men de sier ingenting, for de vil ikke være frekke. Feen smiler og synger, «Tusen takk for hjelpen! Med denne staven kan jeg sende dere hvor dere vil hen!» Lubert forteller at de trenger å finne dronning Mimimor. Feen rister på hodet. Ikke engang hun vet hvor dronningen bor. Den snakkende ballong spør om hun kan sende de til prins Erik av Traktoland. Hun smiler og sier, «Ja, men det er det klart jeg kan!» Vips! Så er de alle på en stor bondegård fylt med traktorer og en stor heisekran. En ung gutt kommer og sier, «Mitt navn er prins Erik Emilian.» Prinsesse Ronja spør om han er prins av Traktorland. Han nikker og sier, «Her styrer jeg og min onkel Mikael heisekran.» Lubert spør om han vet veien til dronning Mimimor. Prins Erik tar frem et stort kart og sier at det er magisk og vil vise hvor hun bor. Plutselig begynner kartet å riste. «Hopp opp i traktoren, for nå får de enten bære eller bryste.» Traktoren letter med alle ombord. De flyr over gårder og dyrket jord. Den snakkende ballong er redd og synes de flyr så alt for fort. Han roper til prins Erik, «Har du lagt dette farekort?» Prins Erik ler og roper høyt, «Det er traktoren som flyr, og den tåler en støyt!» «Men hva med oss da?» roper gjengen i kor. «Dere får ha på dere belte, og resten fikser jeg og min traktor.» Etter å ha flyet over berg og daler, ser de noen vesener med lange kuhaler. Prins Erik forteller at det er Huldra og hennes venner. De flyr så videre til de ser et stort bål som brenner. En liten skapning kommer frem fra skyggen. Gjengen skvetter til og får frysninger nedover ryggen.
Den snakkende ballong skriker at han vil hjem. Skapningen forsikrer dem om at de har kommet riktig frem. Luberta bøyer seg og ser at det er jo bare en liten mus. Hun spør, «Kan du hjelpe vår venn som har fått et virus?» «Jeg er gammel musa, og jeg er bestevenn med Mimimor. Hun vet råd om alt som vokser og gror.» Gammel musa ber de følgende inn i et tre. Der sitter en vakker dronning og strikker en maske. Hun ser opp og sier, «Jeg har ventet på dere, og fordi dere alle skal være rundt den kongelige rotta, så har jeg strikket flere.» Hun gir de alle en maske som dekker både nese og munn. Så sier hun at de må bruke disse en stund. «Når den kongelige rotta har blitt frisk, kan dere komme tilbake, men ikke nå, for det er å ta en risk.» De takker henne og vinker farvel. Det er mørkt, og det har nå blitt kveld. De flyr den lange veien tilbake til slottet, hvor de blir møtt av en syk kongelig rotte. De gir ham masken og hilser fra dronning Mimimor. Når han blir frisk igjen, skal de besøke henne, for nå vet de hvor hun bor.